Mange av oss har opplevd å få tyggegummi på uønskede steder. Under joggeskoene, i barnas bukserommer, på bilputa, og kanskje til og med i håret. Ikke fortvil, vi har gode råd. Frys først ned området der tyggegummin er, enten ved å legge plagget i fryseren eller ved å legge på en frysepose. Da kan du lettere plukke av tyggegummin. Hell deretter litt salo på området. Trykk forsiktig inn i stoffet og la det virke i ca. 15-20 minutter. Skyll veldig godt under rennende vann, og vask deretter i maskin etter anvisning på plagget. Vips, så er tyggegummin borte. Se flere vasketips på plusstid.no.